Higli. Anten, where? You stop there. She have a beach. The small house is finished. Noe fotspor eller noen ting. Men det var en god del noen andre dyrespor under buskene. Men jeg kjørte jo over, det var litt vanskelig å se. Men der er det noen dyr som Ito ang aming kwarto dito sa cabin. Simple lang. May dalawang table. Tig-isa kami ni My Love. Saka tig-isa din kaming ilaw. Tapos hangiran ang damit namin. Meron din kaming maliit na fire extinguisher.
see in the drawer. Hmm? Can you see in the drawer if you find 4 of them? Hallo. Jeg fikk melding på telefonen om at hvis du ikke vil ha undervisningsplanen mer, så må du se opp i løpet av et par dager til det var. Eller noen dag. Det husker jeg ikke. Nei, det var du som la den inn, men jeg bare laget det på telefonen. Nei, jeg la den i kalenderen på telefonen. Når du la den inn. Så hva det er i måneden etter det, om det er 149 eller 239 eller hva det er jeg ikke sikker på. Ja, da går du inn på den ID-merkingen oppe i hjørnet en annen plass. Jeg tror ikke jeg kan få gjort det for deg, tror jeg. Skal vi se, jeg går inn på minuttene nå, skal vi se. Her. Jeg er på den A. Andito kami ngayon guys sa cabin. Kami lang ni my love. Gabi na. 9:35. It could be. Meron akong scratch lotto guys. Bilhin ni my love kanina. Papunta kami rito sa cabin. Dumaan kasi kami ng Beltema. Tsaka ng grocery. Million Flux. What do I need to find it? 3 pair or only 2? Same as last time? Bago ko lang kasi ito ma-experience na scratch. Yung binibili namin ay iba din naman. Knife. What is that? Monster. I don't have 50. Walang panalo. Maybe 100. How to pronounce this? 25. Chufim? Chufim? Tentusin. Tentusun. Tentusin. Tentusun na. Titusun. Titusin. Titusun. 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 Titusin. Titusun.